er mer til Sunshine enn bare isbjørn og pingvin og... Altså, det er mer enn bare det. Altså, hvis du ser de husene der, de mangler hjørnet. Før i tiden så det en lov som sa at du ikke kan ha hjørnet her. Sandesjøen. Det er sånn konstant eim av kudrit. Ja. Vi kommer tilbake med mer fra Sandesjøen i morgen. Da blir det skolebesøk.